I vår karttjeneste får du opp hvor mye du må betale i bompenger når du legger inn en reiserute. Hvis du vil se hva hver enkelt passering koster, kan du huke av for bompenger i menyen til høyre. Ved å bruke kartet kan du da se hva hver bompassering koster ved å klikke på stasjonene der. Husk på at enkelte stasjoner har rushtidstillegg som du bør plusse på i totalsummen.